bare helt opp i ryggen nå. Det er ikke lett det der. Er det Trajeva som på tredje? Kom igjen nå, Maiken. Kom igjen, Maiken. Sånn har hun fantastisk grin. Ikke noen Belleroko, da. Men det der var ikke, holdt ikke baksida så godt. Nei, det var luke. Det ble luke. Stina Nilsson. Jeg synes ikke det var de beste skia. Kom igjen, Maiken. Kom igjen, Maiken. Nå må du jobbe for andre. Hva er det som på tredje der? Hæ? Hva skjer? Åh, de har dårlig gull. Ja, de er sterk. Hun er sterkere. Hæ? Hun er sterkere, så kan ta det igjen nå. Åh, kom igjen da. Jeg kan ikke ta det igjen nå, da. Nei, det er mange meter opp for Maiken. Det var fryktelig langt opp. Men olympisk sølvmedalje, det ikke for akte. Nei, guri, Madda klarer av det, så. Kom igjen da, Maiken. Kom igjen. Hun har fin frekvens nå. Nei. Kom igjen! Nei, hun tar det. Nei. Kom igjen, da. Kom igjen, Maiken! Kom igjen! Nei, helt inn! Jo, klarer det. Ja, klarer det. Og kom igjen! Kom igjen, Maiken! Ja da! Norges 10. medalje i årets olympiske. Det var bra, gratulerer. Ja, tusen takk. Men nå blir Sverre Lunde Pedersen slått på 500. Det var kjempebra. Ja, herregud. Jeg er fornøyd. Hvis vi ikke er fornøyd med det, så kan vi skamme oss. Mor.